De bygde sånne jordvoller rundt landsbyen for å ikke slippe inn fiender. Men vi levde jo fra hånd til munn, og da måtte vi være ut og fiske. Og en av de turene så ble jeg skutt da, i ryggen. Jeg hørte lyder, og så skjøt de bare. Jeg var 13. Husker du den dagen som du kom til Norge? Å ja. Vi kom til Fornebu etter en lang tur. Vi ble båret ut og pakket inn, og ble kjørt til Ullevål. Sunnaas var det stedet vi skulle til, for det skulle være behandling. En dag så våknet jeg og så utover fjorden. Det var kritthvitt overalt. Herregud, så mye bomull. Vi fikk jo veldig fint hjelp, og vi føler oss trygge. Det vi har foreslått nå da, i Stortinget, det er jo at Norge skal evakuere skadde barn fra Gaza-stripen, slik at vi kan gjøre noe av det samme da, som skjedde da du og pappa og de andre kom til Norge. Det aller beste hadde vært å kunne hjelpe barna der de kom ifra. For da behøver de liksom ikke oppleve den snøen. Også det med språk og alt mulig. Men det er klart i sånne situasjoner, bombing og granater og mange på vann og mat, og så er det kjempe alright om man kan kunne hjelpe dem. Hadde jeg ikke fått hjelp, så hadde jeg vært død. Så ja, absolutt.